Drittspill. Det er egentlig min holdning til Scrabble. Det er som sjakk. Legger ord, venter på tur, og så må du legge en bokstav for halvparten så mye poeng som den motstanderen gjorde, som måtte en halv time på trekket sitt. Og så er det min din tur igjen, og så legger jeg en bokstav for 5 poeng, og han får 30 poeng etter en halv time til. Og sånn går det. Jeg synes Scrabble er kjedelig. Så, hvorfor har dere fremme Scrabble? Vel, jeg skal vise et annet spill som nesten som Scrabble, men kanskje jeg liker dette her. Enter Wordfight. Fight! Det er et norsk designerspill faktisk av Tarald Aarnaa, hva det heter. Tarald Aarnaa, ja. Dette ser ut som en Scrabble. Eller det? Nei, vi sjekker ut. Vet du forresten hva Scrabble er for noe? Nei, vi tar en liten rask oppsummering av Scrabble først. Heldigvis var det magnet-Scrabble her, så jeg mistanker noe. Jeg bruker sammen ligger her på plass. Ting med Scrabble. Det er akkurat som et kryssord. Du skal danne ord. Den veien, eller den veien, eller den veien, den veien. Men så godt du kan. Og det er ikke helt sant at du legger én bokstav. Du legger flere bokstav hvis du kan. Så hvis det er klart, hvis det var sånn da. Det er min tur. Og så har jeg disse andre bokstavene på hånden. Så kan jeg legge B, R. Og så fullføre med den en der. Og T, T. Brett. Så får jeg like mange poeng som bokstaven tilsier. Pluss noen bonuser ut underveis. Og da tenker jeg 4 nye bokstaver. Men ting er at det tar så lang tid, synes jeg det er da. Jeg har lagt det ordet der, og så er det nesten sin tur som skal tenke og se på alle muligheter som finnes. Så det han har, jeg tror det er 6 eller 7 bokstaver foran seg, og så skal han se om han klarer å passe det beste mulig til å få dobbeltpoeng eller trippelpoeng, eller, og samtidig forhindre meg. Det er nesten som sjakk med bokstaver. Så det er en hovedgrunn til at jeg ikke liker å spille her. Det er ventinger. Men Wordfight har faktisk kun en løsning på det. Det første du merker er at Wordfight har masse egne brett med egne ruter på. Og det er opp til 7 spillere, så det er jo allerede der bedre enn Scrabble. Og det beste av alt, det tar ikke mer enn 15 minutter å faktisk spille spillet, og 20 minutter med regelforklaring og poengtelling. 20 minutter! Du er ferdig, garantert. Hvorfor det? Fordi timeglass, derfor. Klar, ferdig, gå! Når tiden renner ut, så har jeg ikke lov til å gjøre noe mer. Men nå, må jeg skylde meg å snu alle mine 7 brikker her. Det er de jeg starter med. Nå skal jeg begynne å lage ord. Do. Ja, finnes det et fint ord på det. Nå skal jeg trekke 2 nye og fylle på glass. Selvfølgelig får jeg ikke til noen ting på kamera, ikke sant? Det er jo... Ikke for over, da. Jeg vet ikke om det er en gang, men kanskje jeg får en R her etter hvert. Oven. Over. Over. Se. Til over. Det har du over. Faktisk det. Det kan bli bortstå, altså. Men... Gry. Gryne. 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 Eller har jeg det? Jo, se nå. Den er jeg ikke lyst på. Jeg har ikke lyst på den I-en heller, den T-en der. Så nå kan jeg trekke noen nye. Men jeg merker at nå legger jeg bokstavene mine sånn, synlig for alle. Så nå kan alle som er rundt bordet ta de her brikkene fra meg. Og de er nøyaktig like bokstavene der. Så hvis jeg trenger en R for å lage boomerang, så tar jeg bare en R der, sånn, fra en annen spiller. Når tiden er ute, så er det opptelling. Og tellingen er kjempeenkel. Du har da 45 ruter her. Hver rute som du har en bokstav på, får du poeng for. Så du tar egentlig bare 45 minus alle tomrommene, så får du summen din. De her betyr ingenting nå. Så får du i tillegg poeng for ord som er 5 lange, eller 7 lange, eller 9 lange. Det er hele rekka da. I tillegg, den veien, 5 ord, den veien. Men, har du skåret på C og Q, W, X og Z i tillegg, så får du 5 poeng per bokstav. Og så kommer problemet da, for hver ting du har som ikke er lovlig da, la oss si EV. Det er ingen som godkjenner denne rundt bordet. EV, da er V en feil, for det griner for deg som gilder ord. Minus 5 poeng. Minus 5 poeng per brikke du har feil. Poengtellingen er kjempekjapp. Du ser fort over bokstavene eller ordene du godkjenner ikke, hos de andre også. Og så gjør du sånn etterpå. Rydder bordet. Runde 2.
En liten vri nå i forhold til vanlig-scrabble. Taperen fra forrige runde legger fire brikker, helt tilfeldige brikker sånn, hvor han vil, akkurat der han vil. Alle andre spillere må matche det mønstret her med tilfeldige brikker herfra igjen. Neste runde så skal vi spille med disse her i veien, så de er allerede minuspoeng det, siden du ikke får fylt det ut. Men du må gå og jobbe rundt det. Tredje runde, når alle er ferdig med sitt, så beholder du de fire her, men du rydder resten. Og så starter runden, 1, 2, 3, så snur du disse og må bruke de bokstavene sånn som de er. Og de må henge sammen også, hvis ikke ender du opp med masse minuspoeng, sånn minus 30 poeng, det har skjedd flere ganger, og da har du tapt, fordi du trodde at de her to klingene hang sammen og sånt. Mye kan skje, det er veldig lite tid. Jeg ser her enda, ikke brukt 5 minutter her, men det er jo bare for det video. Så 5 minutter går veldig fort når du faktisk spiller det her. Men det er altså et problem med spillet her. Det er jo masse brikker, det har brikker. Og etter hvert så ligger det masse brikker med bokstaven synlig sånn. Og du har egentlig 5 minutter på det, hele 5 minutter på det, på å bare sitte og vente på de riktige bokstavene og lete litt tidlig ut bokstaven sånn, hente nye bokstaver, og så videre og så videre. Så det er litt sånn kjedelig av og til, faktisk. Men med 3 spillere så er dette her et helt greit spill. Det er likevel bedre enn Scrabble, av den grunnen at du blir ferdig etter 20 minutter, og du klarer å danne ord, du slipper å kjempe mot andre på brettet. Men når du får litt flere spillere, så da blir det interessant. Da kommer fight-delen inn her. Da er det skikkelig fight! Du slemmer meg, da kan jeg bruke ordboka i gang. Ring læreren. Jeg kan ringe frøkene mi fra barneskolen. Har kanskje nummer hennes. Søk på hun. Det er flott, André. Det er sol, det er som en diskusjon. Det er ord som skjer og skier. Det er det som er det. Mange som ikke... Jeg har bare gjett. Ja. Men det er klart over det at når man sjekker og krever som ordsjekker og får feil, så er det minus 10 på en. Ja, det stemmer! For det er få brikker på bordet. Folk trekker brikker som de vil ha. De bruker det opp her, sånn at det blir mindre og mindre å hente. Noen få brikker ligger foran brettet, og du må skynde deg og se hva de har. Har de en E til overs? Alt en E du trenger, ikke sant? Eller noe annet. Og da er det kamp, virkelig kamp. Så 7 spillere med dette her. Wow, da snakker vi action. Og da er det vanskelig. Så 2 spillere er helt greit, faktisk. Det er hvis du ønsker å ha en liten kjapp hjernetrim mot hverandre. Og det er ikke så mye fight i det annet enn at du skal være først ferdig med beste ord. Så, det er for Wordfight. Så, er Wordfight verdt innkjøpet? Ja, både og. Altså, jeg er ikke så glad i Scrabble. Jeg kan spille hvis jeg på en måte bor. Litt som med Monopol, jeg kan spille hvis jeg må også. Men dette blir ferdig på 20 minutter, som jeg har sagt, det er et stort pluss. Og jeg kan faktisk spille dette her uten problem. Hvis noen spør, skal jeg ta det under Wordfight? Ja, ok. Helt fint. Da får jeg sjansen til å... Jeg synes det er gøy å lage ord, det synes jeg. Men akkurat det her med venter ikke på Scrabble vanlig, det liker jeg ikke. Så det har jeg løst veldig godt her. Inspirert av Wordfeud på iPhone, tror jeg det var. Så... ja, fint å ha, rett og slett. Dette her, alle kan lære å spille her. Både små og store, og de små finner på ord som du aldri kunne tenkt deg heller. Og de er kjappe med å se de riktige bokstavene til de riktige ordene. Voksne pleier å være litt treigere på det området. Så det er anbefaling. Det er det. Ingen problem.